Eller du har en sitte i salen, og så skal du på en måte styre fra litt mot denne og styre salen. Det litt opp til deg selv. Hva du synes det en effektiv måte? Hvor du kan tenke? Jeg kan ledelsen sitter ja. Og så referenten sitter fremme, du og referenten sitter fremme, og resten får på salen. Hva tenker jeg? Da kjører vi sak. Ja. Skal du sitte der, du? Ja. Greit. Vær så god. Jeg kan snakke nå. Han har regien, vær så god. Ja, da er vi samlet her for å diskutere ti-kaffen. Jeg har da innlegget ordstyret, spesialist Ole Raymond Månstad. Og nå vil vi høre diverse innlegg fra ledelsen, så regner jeg med at avdelingsledere og ansatte vil komme med sine innlegg eller replikker på det. Men først så skal vi godkjenne innledningen på saklista. Er det noen som har innledningen på det? Ja, det er godkjent. Nå skal vi godkjenne referat fra forrige møte. Nei, det er ikke beveget ut. Det er svagt. Det er veldig svagt. Men er det nå på punktet eventuelt, så kan vi ta ut det, og så kan vi gå tilbake til det senere. Det er ingen som har noe? Nei, da stryker oss det. Da kan jeg gi ordet til ledelsen, Rune. Så kan jeg holde innlegget ditt. Ja. Skal vi se om vi får det overkvalget. Jeg må trykke på source eller noe. Eller på VGA2. Der da. Jo, man kan det. Det er viktig at du ikke bruker for lang tid her, for da går det er med av teknologien, vet du, noe til det. Skal vi bare la være? Trykk på VGA2 da, så er det en egen knapp for det skal det. Nei, ok. Nei. Det ser da. Nei, som går her. FN eller F4 forresten. Ja, det er i bransjen. Da får det bare være. Vi fra ledelsen skal ta opp en sak for styret, som er at det nye styret ikke har lyst til å ha 10-plasser lenger. Med tanke på at dere faktisk ikke får lønn for den. Og jeg skal meddele det her videre og høre hva dere synes om den saken her, med tanke på at vi har hatt 10-plasser i alle år før. Men nå vil de ha det. Da vil jeg gjerne ha deres innspill på dere synes. Ja, det er den som har noe... Ja, det er bak. Filip. Ja, vår avdeling så er vi 50 mekanikere som mener at det er viktig med timepause klokka 10. Vi starter arbeidsdagen klokka 7, og det er hele som har pause klokka 12. Og det er 5 timer med arbeidsvek. En pause her så kan arbeideren få sin liten matbit og få igjen noe energi til å starte en ny arbeidsøkt. Jeg mener at det er en kort og en bra pause som vi er vant til å ha, og det er behov for. Det er en velfortjent pust i bakken. Den som har en... Ja, et kommentar. Det er så lenge en time, så man er ute i kamp, så man er ute i stuen, så det er Filip? Ja, vi har vært enige om at pause ikke skal være lenger enn 10 minutter.
Og etter 10 minutter så skal alle være i fullt arbeid igjen. Men pausen skal minimum